Taiko Nakamura. Hvem? Taiko Nakamura sitter bortgjemt i en hytte med 10 barn fra samme klan han sverga på å beskytte. Da fienden stormet landsbyen ble han betroet. Dette ærefulle verv av selve klanens overhode. Han fikk penger, og Nobunagas menn fikk se hvor Taiko alle barna hadde skjulested. Nakamura møter døden, ingen sjanse for seier. Han fast bestemt på å ta så mange fiender han greier. Han får slice av 16 samuraier før han faller for nummer 17. Han hører skrik ifra den brennende hytten. Han har brutt et hellig løfte, og mens huset brenner ned lover han sin sjel i bytte for hevn og rettferdighet. Mine rammer i det samme som han spretter magen opp. Og skal man tro historien så forlater ånden hans flokk. Han søker hevn innen natten er forbi. Finner vakt om en forræder redd med 10 sverd som speeder hans liv. Og som legenden forteller oss siden det er Nakamuras ånd ut for hevn hver gang regnet hugger ned. Hans sjel vandrer hvileløst omkring, og plutselig slår den ned med lynet i levende som døde ting. For å straffe dem som ikke bærer rent mel i posen når barn lider nød. Og det er ugler i mosen. Til evig tid straffer han den ondskap han nevner. Taiko Nakamura, rettferdighetens evner. Hevner.